morgen alle sammen, og velkommen til min YouTube-kanal. Jeg tenkte å filme dagen i dag som en liten vlogg, noe jeg ikke har gjort før hjemme, men nå er det hjemmekontor, og jeg har store planer om å male rommet mitt i dag, eller i kveld. Så jeg tenkte jeg skulle ta dere med på det. Aldri malt mitt eget rom før, håper jeg, uten hjelp. En gang må være den første, jeg er 28 år. Nå, jeg begynner på jobb egentlig veldig straks, så jeg skal bare hive litt sminke på meg for å føle meg litt fresh. Nettopp kommet ut av dusjen. Sånn ble looken. Jeg brukte egentlig bare de samme produktene som jeg hadde i min go-to-glam-video, som er sånn 2-3 videoer tilbake. Men jeg prøvde denne lip-lineren her, som jeg fikk tilsendt fra Morphe. Denne har Tim Christian anbefalt meg, så jeg hadde også tenkt å bestille den, så det var flaks at jeg fikk den. Dette er Color Pencil i Sweetie. Åh, nå spiste jeg settingspray. Not nice. Color Pencil i Sweetie. Hendene mine, jeg skal selvbrunne de nå. Det jeg alltid gjør når jeg selvbrunner meg om kveld, er at jeg dropper hendene, fordi at jeg kan ikke sove med selvbrunning på hendene. Så tar det alltid på dagen etter, la det sitte på i en time, så vasker jeg det vekk, og så blir hendene superfine. Så jeg skal gjøre det nå, for man kan jo ikke gå rundt og se slik ut. Håret mitt skal bare la lufttørke. Bare børste gjennom det real quick. Nå må jeg skynde meg og sette meg ned med kontoret mitt i stuen og begynne å jobbe. Life is a winding road, no telling where it goes. Herregud, jeg kan jo vise dere disse her forresten. Jeg har hatt så sykt cravings på caramel, eller sånn caramel popcorn. Jeg kjøpte det en lørdag på Meny, og så fikk jeg bare helt tilla på det. Så husket jeg at Kaja Maria hadde reklamert for disse her på Instagram stories. Så bare, la meg bestille. Så vi bestilte da, hvor bestilte vi 7 stykker. Og vi har allerede spist 2 opp. De er helt sykt digge. Forløpig har vi smakt på Salted og Toffee, og de er helt fantastiske. Jeg tror nettsiden de har sett av caramelcrunch.no. Så ja. Vi må selvfølgelig også ha kaffe. Den har Anne laget. Vi kjøpte oss en termokanne nå når vi fant ut at vi skulle ha en haug med hjemmekontor. Sånn at kaffen holder seg varm utover formiddagen i hvert fall. Den er fra Rosendal, tror jeg. Funker kjempebra. Da er jeg klar for hjemmekontor. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through. Nå er klokken 10:30, og jeg måtte bare hente meg litt mer kaffe. Det er litt sånn grått ut i dag, men hva gjør vel det når man uansett bare skal sitte inne? Jeg gleder meg faktisk nå helt sykt til å male rommet mitt. Det er gøy å ta på seg et prosjekt som man absolutt ikke er kvalifisert til. En av bestevenninnene mine er malingssjef på Coop Bygg, eller Coop Ops, Coop Bygg tror jeg det. Så hun har gitt meg masse tips til hvordan jeg skal gjøre dette her. Så jeg er ganske sikker på at jeg skal klare det. Jeg må jo sparkle og alt, så det kan bli et spennende prosjekt. Men hvis jeg ikke får gjort det nå når vi må være inne uansett, hvor tid skal jeg da gjøre det? Jeg vet ikke om jeg egentlig har sagt hvorfor jeg skal male, men jeg filmer jo inne på rommet mitt, fordi at det er så mye støy, ekko, mener jeg, inne på stuen. Og der på stuen er jo det hvite vegger og fin hvit bakgrunn, men på rommet mitt så er det grått. Så jeg bestemte meg bare for å male det hvitt. Apropos disse her. Jeg lå jo ut på story i går at jeg hadde kjøpt disse her, og så de det i dag tidlig, og spurte om jeg ville ha en giveaway eller hva som helst, så tenkte jeg at siden jeg snakket om det uansett i denne videoen, hadde det vært hyggelig at denne videoens giveaway er en haug med popcorn. Kan det bli bra, tror dere? Jeg tror det kan bli bra, for de var veldig gode. Vi er vel alle keen på litt snacks nå når sommerkroppen uansett er kansellert, eller? Så ja, det blir giveawayen i denne videoen her, det blir jo nice. Nå skal jeg ta med meg kaffeen min og jobbe litt til, og så ses vi plutselig. Hei hei! Dagens lunsj, knekkebrød med smør, majones og ost. Nå har jeg akkurat kommet hjem. Jeg måtte en tur på Jernia og kjøpe noen ekstra ting. Så nå skal jeg bare spise noe kjapt. Bare et lite mellommåltid før middag litt senere. Og så skal jeg sparkle veggen, noe jeg aldri har gjort før. Jeg skal vise dere alt utstyret jeg har til denne malingssesjonen. Jeg er nå kanskje litt tidsoptimist, men jeg håper at det går på en kveld. Vi skal prøve i hvert fall. I don't know. Ok, nå har jeg flyttet så å si alt ut av rommet mitt, bortsett fra sengen min og noen tunge kommoder.
Og nå er vi klare til å begynne. Det første jeg skal gjøre er å vaske alle veggene med grønn... Nei, ikke grønnsåpe, men salmiak. Bare gå over de med en klut. Jeg har tatt en bøtte med salmiak og litt varmt vann oppi. Eller varmt vann og litt salmiak heter det vel. Og så skal jeg vaske av veggene her, som dere ser. Litt flekkete. Det kan jeg avsløre at det er ettervekstspray. Så skal jeg sparkle disse hulene her. Jeg vet ikke om dere har fått med dere det på Snapchat, men jeg hadde da hengt opp en sinnssykt sterk dobbeltsidig teip. For jeg skal prøve å lage en backdrop-situasjon her. Og den nektet å gå vekk. Så i min fortvilelse så lagde jeg hull i veggen for å få der. Ikke sånn dype hull, det er bra malingen, men det må sparkles. Så vi får en jevn flate. Så det er ikke så store områdene akkurat. Det er der og her. Nå skal dere få en omvisning av rommet mitt. Jeg har tatt på med maleklærene. Men her er det en dobbelt dør som går inn til stuen. Den kan åpnes helt opp, som er nice. For det bare fyrer seg alle møbler gjennom der. Her er det skap langs hele denne veggen, som jeg er evig takknemlig for det rommet veldig mye. Så har vi sengen min og satt der. Og så er det vinduer her borte. Også en liten sånn huke inn der, kan man si. Trust in our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. Nå skal jeg sparkle. Da har jeg fått beskjed om at denne Casco Multifill er dritbra, og så en Jordan-sparklesituasjon. Japan-sparkel. Sparkling har jeg virkelig aldri gjort før. Noen sparkler må tørke en hel dag, men den er bare en halvtime, sånn at vi skal teipe mens sparkel tørker. Bare en liten disclaimer forresten. Jeg vet ikke hva jeg gjør på. Jeg er ikke noen fagperson. Jeg fikk beskjed om at hvis jeg kjøpte denne teipen her, brukte litt ekstra penger på teip. Først kjøpte jeg en på Klas Olsson til 49 kroner for 3 stykker. Hun var sånn, hvis du bruker litt mer penger på teip, så får du en mer behagelig teipopplevelse. Så jeg fikk beskjed om å kjøpe denne her. Jeg var ok. Jeg gjør som du anbefaler. Tør ikke noe annet. Nå er vi ferdige å teipe. Den teipen var faktisk veldig god å håndtere. Veldig sånn tilgivende teip, om jeg skal si det selv. Så nå venter vi bare på at sparklingen der skal tørke. Det skal ta cirka en halvtime. Nei, det sto bak på en time. Cecilie sa en halvtime, så kanskje trekker til. Jeg fikk beskjed om at denne malingen tørker på cirka 2 timer. Så jeg tror vi rekker begge strøkene i kveld også. Det, 2 strøk skal dekke alt. Det blir bra. Nå er sparkel tørr, så jeg skal gå over med denne her pusseblokken her. Dette her får jeg så åndenød av. Den teksturen gir meg frysninger på ryggen. Men jeg skal gå over og pusse litt, og så er det på tide å sette i gang med malingen. Men tenkte på å vise dere hva utstyr jeg har kjøpt til malingen, fordi at hun sa at denne rullen her var helt magisk hvis man først skal male. Veldig lett å vaske, sånn at man kan bruke den flere ganger, og resultatet blir helt magisk. Så det var denne her, Jordan Ultimate Vegg & Talk. Og så anbefalte hun å kjøpe en skråkost til detaljene. Selve malingen er Jotun Wonderwall i 918 klassisk hvit. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights. Won't stop for traffic lights. Keep on searching for my highs. You can say I lost my mind. I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Nå
jeg helt svett, men ferdig med det første strøket. Det ser ganske patchy ut akkurat nå, om man skal bruke sminke linguistikk. Klokken er 22:22. Men vi får til etter strøk i kveld. Det får bli en sen kveld bare. Nå skal vi spise middag, for jeg holder på å seriøst svime av. I dag blir det lasagne til middag. Ja. Nå er jeg godt i gang med strøk nummer to. Snart ferdig egentlig. Det er bare det hjørnet der igjen. Og den veggen der. Jeg er litt usikker på om to strøk holder jeg, for jeg synes det ser ganske patchy ut, men jeg håper at det er bare fordi malingen ikke er tørket, ok? Falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Det var faktisk rubbel og hvit med maling. Helt tomt. Hår fint kalkulert. Klokken er 00:30, så nå skal da den siste biten der tørke i 2 timer. Jeg skal bruke litt tid på å tørke opp malingsflekkene, for jeg har grist veldig mye. Veldig mye. Det lukter ikke maling her i det hele tatt, faktisk. Og hun, venninnen min, sa at det gikk helt fint å sove samme natten som du har malt, så vi får stole på det. Jeg tror jeg sjekker inn igjen med dere i morgen når jeg har flyttet alt tilbake. Ja. Yeah. God morgen. Klokken er tom for strøm til Fitbiten. Klokken er 00:30. Jeg sov frem på, for jeg var oppe til 3 i natt med denne malingsgreien. Så jeg fikk et kjempehoven ut i fjernfaget. Men det er litt flekkete. Så jeg har konkludert med at jeg må ha et strøk 3. Det er uakseptabelt at det skal se flekket ut når jeg har liksom lagt inn denne innsatsen uansett. Så det er bedre at jeg bare løper ned på hjernen og kjøper et spann til. Og får opp et tredje strøk og blir ferdig med det. Ikke dere enige? Det er jo ikke så lett å se i dette lyset. Jo, her. Ser dere det? Akkurat sånn mørk flekk der. Over døren der. Nei, vet du hva? Det går ikke an. Vi må male et strøk til. Jeg vil bare at det skal være fint og jevnt. Så jeg skal gå til Jernia med en gang, kjøp det spannet, male siste strøket, og så kan jeg begynne å gjøre andre ting. Dette blir en 2 dagers vlog, men det går noe greit. Yes, da er det bare å komme seg av gårde. Nå er jeg tilbake fra Jernia, det var jo en interessant opplevelse. Jeg tror jeg bare spurte om det skulle holde med 2 strøk, og så ble hun sånn, ja, det skal jo være strøkgaranti på 2 strøk. Og så tok hun meg ned med til kassen, og så for å spørre, for da skulle jeg få det spannet gratis da. Og så ble det jo den diskusjonen, de bare sånn, ja, men hvis det ikke dekker på 2 strøk, så kommer det ikke til å hjelpe med 3 strøk, og ja, hva grunning hadde du brukt, og ja, du har vasket med salmiak, han ene bare prøvde å fremstå det som om jeg hadde gjort noe feil da, mens hun andre bare, nei, det er greit å vaske med salmiak. Men ok, nå er jeg tilbake i maletøyet, jeg må lage meg kaffe, for jeg er drittrøtt, og så er det bare å kjøre på. Ny runde, siste runde forhåpentligvis, det går jo ganske fort, jeg tror jeg brukte 1,5 time på 1 runde. I går, så det er bra, så får vi bare gå i dusjen og sånn mens det tørker, og så kan vi sikkert ganske snart begynne å flytte inn igjen på rommet her. Men det var jo helt fantastisk at jeg fikk et spann gratis. Jeg var jo innstilt på å betale det, jeg ville bare ha et strøk til. Men, sier ikke nei takk til et gratis spann, det var jo helt magisk. I dag maler jeg med handsker, for det var faktisk sykt vanskelig å få vekk malingen fra her i går. Når han hadde stivnet, så bare, you know. No telling where it goes. Driving through days and nights. Won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know. If I... En vegg igjen. Woohoo! Jeg bestilte meg nettopp lunsj fra Eckers Café. En salat og en smoothie. Jeg bestilte gjennom Volt. Nå er det 14 minutter til henne her. Perfect timing! Volt er et alternativ til Foodora. Jeg får ikke til Foodora-appen, den bare henger seg opp, så jeg er veldig glad i å ha den her.
Og det er kontaktløs levering, noe som er genialt i disse tider. Jeg har faktisk en rabattkode til denne her. Alle kan lage seg kode og verve folk, og så får man rabatt. Det er 100 kroner rabatt på den første bestillingen, hvis du bruker kode HEMERA. Så det er jo verdt å sjekke ut. Let's figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for... Nå er jeg ferdig med alle veggene. Så da er det bare å tørke, og lunsjen kommer akkurat, så det passer jo ypperlig. Det er mildt sagt litt kaostilstander i leiligheten nå. Vi har et puslespill på G, og det er bare kaos. Men, dette ser jo riktig så deilig ut. Jeg gleder meg. Jeg bestilte en salat, vegetarsalat, med litt fetaost, eller om det var hummus oppi. Åh, det synes jeg er sultet rødløk, det elsker jeg. Sultet, sa jeg det. Jeg mener selvfølgelig sultet rødløk. Vi har avokado, det er litt linser, litt paprika, tomat, alfalfa, spirer. Hva er det der? Det er vanlig salat. Men dette blir nydelig, så nå skal jeg kose meg med denne lunsjen her. Acai-smoothien her. Fy, ser den så god. Skal jeg bare fjerne alle malingsflekkene fra gulvet? Da har jeg fått opp igjen gardinene, begynt å flytte ting litt på plass igjen. Her står skrivepulten min, eller sminkepulten min. Sengen er flyttet på plass. Så da er vi egentlig ferdig, folkens. Jeg runder av denne vloggen her, jeg. Tusen takk for at dere så på. Ikke glem giveawayen, hvor du kan vinne Caramel Crunch Popcorn. For å være med i den trekningen, er det bare å abonnere på kanalen min, like denne videoen, og legge igjen en kommentar i kommentarfeltet. Takk for at du så på, jeg håper vi ses i min neste video. Ha det!